masse sånn bur igjen. Der nede er det bacon. Oi, jeg har visst nok bacon vimmelig for en stund. Gabriel snakket vel om at det var flere som var fanget her. Jeg ser ingen inni det buret her nå da. Huset mitt ligger den veien. Vi må følge stien. Ok. Led vei, Vimli. Jeg har ingen anelse om hvor den stien din er. Ok, her er det stier tydeligvis. Ok, her er det noen stigreier. Ok, led vei, Vimli. Jeg er reppaktig. Det er sånn skummelt markt innen den skogen her. Eller junglen blir det vel. Det er utrolig tett der er med planter og greier. Det er jo jungel overalt her. Er det bare jungel her i denne såkalte dimensjonen din, Vimli? Er det det som er kluet? Åh, nå kommer solen opp. Herlig. Herlig. Hvor tar han meg hen nå? Han skulle vel ta meg med hjem. Jeg vet ikke hvis det var tingen. Kanskje får vi endelig se huset til Vimli nå. Han stoppet opp. Det er bare en illusjon. Ok. Hva er en illusjon? Åh. Dimensjonen og jungelen. Ok, jeg forstår ingenting, Vimli. Bare led vei, så... Jeg håper du har et varmt og godt hus i enden her nå. Jeg trenger å slappe av litt. Det har vært litt mye på en gang her nå. Vi traff jo på Gabriel og greier. Det er jo helt vilt. Det var faktisk hvor langt denne stien gikk. Jeg trodde jeg brakk et tå, men det gjorde jeg ikke. De markørene her, Vimli, er det noe du har sortet opp? Kjente faklene på toppen, det er nok Vimli det. Wow, her er det nye sånn ting-tang, sånn stor markør. Da skal vi se. Her er det faktisk en stor åpen dal, Vimli. Wow, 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 hva er dette her? Vimli, her er det et eller annet. Hva er dette her? Ikke si det, det er et nytt tempel, nye utfordringer. Disse templene er spredt rundt i hele dimensjonen, ok? Why? Hva er det som er tingen med det her? Tror jeg varsomt om du skal inn i dem, Alexio. Ok, men hvordan kommer vi oss inn? Jeg våger liksom ikke å... Jeg har en pickaxe, men jeg våger liksom ikke å ødelegge noe her. Jeg er så redd jeg skal få et eller annet monster etter meg. Som for eksempel din. Det ser ut som det er noe dør her. Kanskje jeg bare skal... Du må offre diamanten din. What? Ja, men jeg har jo endelig funnet... Jeg har jo 56 diamanter, Vimli. Jeg kan ikke... Jeg har ikke lyst til å hive deg. Ok, ok, der er godt over 9 millioner diamanter igjen inni den holder, så ok, greit. 56 diamanter. Da-dam! Wow, wow, wow! Ok. Hvor skal vi komme oss ned her da? Oh god. Dette er ikke bra, dette er ikke bra. Jeg liker ikke dette her. Ok, det ser ut som det går ganske greit, faktisk. Skal vel jeg klare altså dette ned til slutt? Det er bra, jeg har to hjerter igjen. Au, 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 au. Oh my god, hva er dette her da, Vimli? Skal vi liksom gjøre noe her? Ok. Vimli, han har tydeligvis hastverk inn i øynene her nå. Jeg klarer ikke å springe så fort. Ok, da kommer piler der. Det åpner seg i gulvet. Hva er der i? Å, lava. Au! Jeg ble truffet med en pil. Ok. En vent til den kommer opp. Jeg må være helt sikker her. 1, 2, 3. Det er bra. Det er bra. Au! Å, det var nesten... Ok, det var kanskje ikke... Au! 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 Det er jo ikke bra i det hele tatt. Ok, skyt, sånn ja. Ok, og så fra, au!
Jeg har et par piler i hovedet, men det gikk greit. Jeg kommer gjennom Vimli. Hva er dette her da? Å nei, ikke si det. Labyrint. Å nei. God, jeg liker ikke labyrinter. Det er liksom den ultimate testen for Adexio. Jeg har jo ikke retningssans i det hele tatt. Ok, vi tar denne veien. Nå har jeg ikke anelse om hvor jeg går, men jeg har allerede gått meg vill, Vimli. Jeg tror vi kom derfra, så derfor prøver jeg inn her. Ok, her er det lys. Kanskje det er denne veien vi skal? Nei, jeg er tilbake til begynnelsen, jeg, Vimli. Skal vi se, kanskje det går å gå her? Der var det dead end. Oh my god, dette her, folkens, kommer til å ta tid. Der var det også dead end. Det ser ut som Vimli jo er litt distrahert nedi her. Denne veien, dead end. Mener på jeg nettopp var her, faktisk. Selv om alt egentlig ser likt ut. Der var det dead end igjen. Ok. Det var her jeg nettopp var. Jeebus. Ok, denne veien har jeg ikke gått. Jeg hater labyrinter. Jeg har til og med hatt mareritt i virkeligheten om labyrinter. Jeg liker ikke labyrinter. Oh my god. Vimli? Jeg har mistet... Åh, der var det. Ok. Jeg vet ikke hva vei vi skal gå i det hele tatt, Vimli. Jeg bare går, jeg. Det må jo være en utgang. Det var mørkt nede her også. Noe så ekstremt. Skal vi se. Nei, det var dead end. Hvor skal dette her gå, da? Ok, nå tror jeg jeg har funnet en ny ruta. Jeg hører monstre. Jeg liker ikke at jeg hører monstre. Har jeg gått ifra, Vimli? Nei, der er han. Det var dead end. Jeg tror vi prøver denne veien, Vimli. Åh, her er det lys. Yes! Yes, her er det noe nytt. Vimli, hva skjer her? Det er jo ingen måte å komme over her. Ok, her må det være et eller annet vi skal gjøre. Hildi? Oh my god, Vimli, Hildi er her. Hildi Bjerkeby, folkens. Ok, ok. Der er en knapp. Jeg prøver den, Vimli. Wow. Såg du det jeg så, Vimli? Ok, Vimli. Du skal få lov å hoppe over først. Vi kommer, Hildi. Vi kommer. Oh my god, Hildi, jo. Ok. Ta det roligt, Vimli. Ta det roligt. Her kommer jeg også. Åh, nei, au, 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 au. Nei, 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 nei. Nei! God. Typisk at jeg skal klare å drukne i lava. Det slår aldri feil. Skal vi se om jeg klarer å snike meg gjennom junglen her. Jeg har mistet alt jeg hadde. Diamantene hadde jeg jo allerede offret det. Åh, jeg håper Vimli står og venter på meg der nå. Ok. Jeg bare følger grusen og håper at jeg går rett. Jeg kan ikke huske at det var flere stier da. Lik ikke å være alene i en jungel. Går jeg meg vill her, så er Adexio gone. Da er det over og ut. Opp her. Kom igjen. Opp, opp. Ok. Vimli snakket jo om han hadde mye å fortelle meg. Vet du hva, folkens? Jeg tror vi... Åh, au! Jeg tror vi kommer til å lære ekstremt mye fra gjengen her nå. Nå har Hildi jo dukket opp. Det er jo faktisk datter til Bjerkeby. Kanskje hun vet hvor han er. Hvor
Hva det gikk her nå, da? Der kommer jeg tydeligvis ikke forbi. Da må vi ut i og gjøre oss litt våt. Sånn. Å nei! Må jeg gjennom labyrinten igjen? Oh my god. Der er det en katt! Det var en sånn katt som jeg og Vimli fant tidligere. Oh my god, må jeg gjennom dette her igjen? Ok. Da klatrer vi rolig ned her. Bare ikke gjør noe av dekset, så går det helt fint. Sånn, ja. Supert. Bare ikke rør noe som helst, så går det fint. Du er snart ned på bakken. Supert. Ok. Skjeletter. Jeg er ikke sverd. De forsvant. Ok, greit nok. Jeg skal ikke klage på det. Det virker som om det ikke er piler igjen her. Jeg håper bare det klikker. Jeg kan sjekke. Yes, der er det tomt. Supert. Gjør det en god del enklere for meg her. Haha, ingen problem. Åh, god, så var det denne labyrinten da. Ok, jeg går den veien. Og så går jeg den veien. Denne veien. Der var det dead end. Jeg har jo ikke noen råmaterialer til å lage våpen eller noe her nå. Dette er ikke bra, Adexio. Dette er ikke bra. God, dead ends. Nå har jeg offisielt gått meg vill igjen. Jeg prøver denne vei. Ingenting. Prøver denne vei. Ok. Jeg prøver liksom å tenke litt her nå. Prøver å huske igjen. Det er jo ikke så lett å huske igjen dette her da. Altså, det er jo bare samme steinene det går i om igjen og om igjen her. Oh god, Vimli! Jeg har gått meg vill. Igjen. Prøve denne vei. Der er det lys! Der er det lys! Yes! Det var jo her jeg kom fra! Oh my god. Ok, dead end. Bra begynnelse. Vi går inn her, så går vi denne vei. Der var det dead end. Oh my god! Jeg har klart det en gang, da skal jeg klare det igjen. Ikke den veien. Ok. Kanskje jeg kun skal gå til høyre, se hva som skjer da. Høyre, høyre, og høyre, og høyre. Der var det dead end, og snur vi. Og så tar vi høyre her, der. Der snur vi, og tar høyre igjen. Se om høyre-regelen fungerer her. Sånn, sånn, sånn. Det er den igjen. Jeg føler jeg nettopp har tatt høyre-regelen her. Ja, høyre-regelen fungerer jo kjempebra. Nå er det jo med inngangen igjen, Adexio. Oh my god. Ok, jeg prøver denne veien da. Så går vi der. Ok. Gå. Det er ikke så lett å kommunisere og snakke til publikum når jeg holder på med dette her, for jeg prøver liksom å memorisere veiene her. Så prøver jeg å gjøre det litt fort, for det er ikke akkurat så kjekt å sitte og se på når jeg går og vimser inn i en labyrint hvor jeg bare finner dead ends. Så. Det er kanskje... Her har jeg vært før. Det må jo være en vei jeg ikke har gått tidligere, vel? Jeg prøver denne vei. Da var det dead end. For en overraskelse! Det var dead ender! Oh my god. Kan vi prøve her? Her er det lys! Yes! Vimli! Yay! Konge! Ok. Så var det den knappen, ja. Hildi, jeg er der øyeblikk. Dette her er jo episk. Se på dette her, da. Wow. Ok, og så skal jeg øve her, jeg vil bare se hvordan bra dette går, liksom. Ok. Ok.
okej, okej. Ikke til dette vimmelig. Det var så vidt. Jeg følte det var litt langt opp på kanten der. Dette er på kanten! Tre hopp til, Alexio. To hopp til. Jeg har inkludert et ekstremt langt et. En, to. Dette går bra. Dette her går supervimmelig. Et hopp til nå. Yes! Jeg klarte det! Wow, de forsvinner faktisk igjen nå. Hildi! Hvor er Hildi? Wow, her er det fengselsceller. Hildi! Så genialt! Jeg håper dette er Hildi nå, at det ikke er noen som kledde seg ut. Oh my god, det er jo evigheter siden jeg har sett deg, Hildi. Ingen problem, Hildi. Det er supert å se deg igjen. Det virker som jeg oppdager alle innbyggerne her, Vimli. Jeg har vært fanget her i flere dager. Hvem er det som fanger deg? Hva er det som skjer nå? Vi må finne min far. Pastor Bjerkeby. Han er den eneste som vet hvordan vi stopper Dim. Oh my god, jeg har ikke lyst til å møte Dim. Jeg har ikke lyst. Jeg skal følge deg. Men jeg har ikke lyst til å ta Dim. Hvorfor er jeg ikke så blitt valgt ut til å ta Dim? Se på Vimli, han er jo skikkelig god og slåss og greier. Jeg har ikke lyst til dette her. Jeg bare følger litt i gjengen her. Det var sinnssykt lange den gangen her, hva? Litt sånn drøyt. Jeg håper det er en utgang her nå snart. Jeg har lyst til å komme meg ut av det tempelet her. Helt utrolig at jeg klarte å finne Hildi her inne nå. Det er genialt. Det tyder på at flere av innbyggerne til Skogsby er i ferd med å dukke opp. Kanskje jeg finner hele gjengen til slutt. Det hadde jo vært helt genialt. Dead end. Her er det en spake. Vimli, han lutter litt på veggen der. Jeg tar sjansen. Supert. Vimli, du skal få lov å gå først. Jeg bare bruker han som en sånn crash test dummy, så det heter. Nå skal vi klare å drukne her. Her er overflaten. Er vi ute? Yes, vi er ute. Supert. Der er den igjen. Der er tempelet. Hva nå, Vimli? Jeg har ingen annen som hvor jeg er. Hildi, vi er innom hos meg og henter du vet. Ja, Vimli, ledvei. Henter hva? Du må lære deg å trø mer varsomt, Alexio. Til slutt, templene kan være en illusjon for å lokke deg. Oh my god. Du må ikke stole på noen i denne dimensjonen. Du har mellom tid og rom, liv og død. Oh my god. Nå må du bare stole på meg og Hildi. Jeg stoler ikke på noen. Vi må finne pastor Bjerkeby. Han vet hva som må gjøres. Så følg meg nå og nok tull inn i templer og omveier. Jeg lurer litt på om Vimli kanskje er litt sint. Han har aldri snakket så mye som han gjør nå, så nå begynner han å kjefte på meg og greier. Dette er ikke bra. Da bare skal jeg gå bak her. Jeg går og var den bak oss til den trege. Så deilig der og ute fra det fæle, fæle stedet. Takk for at du reddet meg, Alexio. Vær så god, Hildi. Jeg står i evighet til deg, Alexio. Jeg er så glad du kom. Ingen problem, Hildi. Det var planen min det, å komme og redde deg. Det har vært planen min hele veien. Du går sikker på den. Jeg hadde ikke anelse om at du var inne i det tempelet. Det var bare flaks. Der er en sånn katt igjen. Nå datte jeg på sjøen. Ikke bra. Hvor leder du oss hen, Vimli? Han snakket om han skulle vise oss huset sitt. Hvor er... Her er det et hus. Snakk om solo. Er dette Vimli sitt hjem? Wow. Her er det mitt hjem, kjære hjem. Genialt, Vimli.
Lenge siden jeg har vært her nå, Vimli. Ok. Godt å være tilbake. Godt å ha deg tilbake. Ok, vent litt nå. Kjenner dere hverandre fra før? Er det det som er klue her? Bor dere begge to? Hva er det som skjer, Vimli? Ta det rolig, Dexy. Du nærmer deg svaret på alt. Jeg har ikke tid til å vente noe mer. De må dø. Og blodsmagien må stoppes. Oh my god. Hvorfor har dere valgt meg? Jeg kan ikke stoppe noe dimme. Jeg kan ikke stoppe blodsmagi. Jeg skulle bare lage en Minecraft-tutorial, jo. Oh my god. Ok, jeg vil inn i huset til Vimli. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg føler inn i huset til Vimli, så jeg litt mer trygg. Det er langt opp forbi bakken. Slippe skumle monstre ned på bakken. Det er supert. Åh, se her! Wow, TNT! Jeg tror jeg tar lukke her, jeg. Wow! Dette er jo dødsbra. Her er det masse bacon, piler. Hildi er gått løs på maten, tydeligvis. Hun har ikke hatt mat på flere dager, stakker. Diamonds! Og det er jern og kull. Wow! Oh my god, her er det diamond pickaxe, det er diamond sword, diamond armor, chain armor. Du har alt, Vimli. Enchanting table, så muskuløs, så var det ment til meg? Modig? Nei, det kan ikke stemme. Jeg er ikke modig. Her er det dør. For en nydelig utsikt. Terrass og greier. Dette her er en kvalitetstrehutta, vil jeg si. Nydeligt hjem, Vimli. Nydeligt hjem. Jeg har gjemt noe til deg her, Alexio. Ok. Dette er en gave fra Bjerkeby. Du kan prøve det ut på terrassen min. Men husk, det skal ikke brukes unødvendig. Oh my god, hva er det nå de har funnet på? Bjerkeby? Han knuser hullseksjonen sin. Her er det kista. Skal jeg åpne den? Blaze rod? Ok. Ut på terrassen og teste. Hva er det nå som skal skje? Ok. Ingenting skjer. Wow. Oh my god. Dette er jo sånn dimvåpen, oh my god! Se hva genialt! La oss finne Bjerkeby og få en slutt på dim, jeg kunne ta hva jeg ville. Ok, jeg skal ikke bruke noe nødvendig, Vimli. Se på den våpen jeg har fått da! Se! Oh my god! Tusen takk, Vimli, Bjerkeby! Ok, ta hva jeg vil, jeg skal ta hva jeg vil, jeg skal ta den. Jeg skal ta det, jeg skal ta den. Skal jeg ta dobbelt da? Nei, jeg kan ikke ta alt den, jeg ikke snakker. Så vil jeg ha bacon. Jeg tar bare cirka halvparten sånn. Jeg vil ha bue, jeg vil ha piler. Dette her i himmelen. Jeg tar med meg noe jern. Kan jeg ta diamanter også? Ja, jeg tar noe diamanter også. Sånn. Og så noe torches. Og så er det bare på med armene. Og jeg er klar for å ta dim. Jeg har fått tryllestav. Jeg er sånn cirka klar. Ok, led vei. Oh my god, hva er det nå jeg har rotet meg opp i da?